Er det kun 1-3-5? Er det right? Jeg har ikke sett bonusen, jeg har lyst til å se den. Jeg har lyst til å ikke se den. Nå får jeg se den. Vondt å sitte på den, så har jeg hengt opp med magnet på dashbordet. Ok. This is my first. Jeg har ingen aning hvordan den er. Men, ok, jeg må info. Jeg må bare se, nei, det her. Og så flagget. Nei, alle symbolene peier likt. Unntatt selvfølgelig, altså alle premiums peier likt. Får vi 5 stykker Cannon Thunder nå, så er det 20k. Er det en insta-re? Let's go! Så får du da å sitte rolig med deg. Ja, han sitter rolig. Vent, det er sticky! Han har noen slag. Vent, hva er det her for noe? Ok, så spins er super important da. Er det en? Nei, selvfølgelig er det ikke den line. 2005! Og det var en 5 line? Nei, det var ikke det. Det er dritt vanskelig å få. Og det er det, så jeg var super lucky da. Så lenge vi får en sånn en der, så er det 2005. Åh, gi oss det. Og de bare blir her også. Jeg liker det. Eller det beste hadde vært hvis en av de gikk sånn da, så hadde vi 2500 vært spinn. Tenk en re til. Nå er det game over. We take 9850. Lidda safe.